I dag skal vi snakke litt om deres sexliv. Gleder meg. Det 3 måneder siden sist, så nå det faen på tide. La oss kjøre en kort intro I dag, og starte videoen. Her det faktisk en veninne-slash-bekjent av meg som skriver ha-ha-ha som 14 på en sofa. Oh, you dirty girl, you dirty girl. På en sofa, det spennstig. Da var egentlig kvelden sånn at man skulle ligge og se film, og så plutselig så bare, ups. Her det en gay-kompis av meg som skriver med en jente på Sunny Beach I Bulgaria. Jeg var 15, hun 18. Jeg ble som jeg ble. Det veldig gay. Det veldig gay. Det gay. Som jeg har sagt I tidligere videoer av denne serien her, så det dessverre flere som skriver overgrep. Overgrep ikke sex, det et overgrep. Jeg tenker så masse på dere som har opplevd dette her, og jeg håper at dere får den hjelpen dere trenger, og at dere sterke gjennom dette så lenge dere behøver det. Jeg har lyst til å sette inn screenshots her av hvor mange som faktisk har sagt at de har opplevd voldtekt. Dette her ikke mennesker som ønsker oppmerksomhet, fordi de vet at dette her anonymt. Men disse menneskene velger å tro seg til meg, noe jeg setter stor pris på, fordi det flere som skriver at de ikke har sagt ifra. Jeg har lyst til å begynne å grine, og jeg har lyst til å... Jeg blir så sinnet. Tusen takk for at dere velger å si det til meg. Det et steg videre I riktig retning. Ikke det at jeg forventer eller sier at det beste å si det til alle, men at dere tør å si det til noen veldig viktig. Var med en random Tinder-gutt da jeg var 19, ville bare få det gjort. Blokka og sletta han overalt etterpå da han dro hjem, ble så stressa. Det her tror jeg også historien til veldig mange, at man bruker Tinder på den måten, at man bare vil få det fort og gjort, fort gjort unna. Og at det mange som knuller på fest for første gang, når man full og tenker at jeg vil bare få det overstått. Det sikkert funksjonabelt, holdt jeg på å si, for flere, men jeg synes det veldig trist at det den måten der veldig mange velger å ha sex for første gang, fordi det en opplevelse du vil huske for livet. Men jeg kan forstå at du ble stresset, og at du blokkerte han, men jeg synes at han burde få den respekten fra deg om at du sier det til han. Fordi for han så kan det også være første gangen, hvem vet. Og da kan jo han på en måte bli traumatisert over at du blokkerte han. Med eksen fant ut at han lå med 2 andre dagen etter, og han slo opp. Søpla tok ut seg selv. Ha det bra! Mitt første ligg var med kjæresten min, og det var nytt for begge, og begge ville. Ingenting gjør meg gladere enn å lese ting som dette. Var med typen, hadde akkurat vært I svømmehallen, dro hjem til han, var fint, 16, han 18. Dette også gjør meg så glad. Tisa på meg? Ja! Ufta! Det jo helst noe man ikke skulle ønske skjedde første gang man skulle ha sex med noen. Men da må jo dette ha skjedd rett før eller rett etterpå. Fordi ryktene sier at det skal være umulig å tisse på seg når man har sex. Ja. Helt perfekt. Hadde stearinlys med kjæresten og hadde det koselig med rolig musikk. Musikk. Med en jeg hadde holdt på med I 8 måneder, han sa vi var over dagen etter. Ikke veldig gøy. Hvorfor folk sånn? Nei, blir irritert. Spurte om å ta meg I rosetten. Det skjer ikke. Rosetten? For et ekkelt ord. Hvorfor kan man ikke bare si anus? Rævhøl. Skjer snart. Lykke til. På en sofa på ungdomsklubben, lederen kom inn, var 14, men I alle dag. Jo, altså tenåringer så hormonballer, dette her To år eldre, kjekkassen på skolen, han I tredje, jeg I første, klamydia. Ja, ikke sant. Han jeg skulle gjøre det med traff ikke, så det ble ikke et ligg. Nei. Enkelt og greit. Kanskje han ble flau eller noe, og så ble han slapp fordi han stresset, og så ble det ikke noe. Sånn skjer. Åh, herregud, dere ville. Mitt første ligg var grusomt. Firkant på fylla. Spøyne kuken til han ene. Han lot meg fortsette å suge han. Det ganske krise. Nå, 2 år etter, vi fremdeles ganske gode venner. Alle 4. Men den dagen hjemsøker meg fortsatt. Ikke mist dommen på fylla, folkens. Og ikke før du 100% klar heller. Man vil helst at første gang skal være bra. Åh, herregud. Dere syke I huet. Drita I en annen by på et fjell. Ja, det går jo også an. Gjorde det med feil person. Dessverre det ganske mange som sitter med denne følelsen her. Og det veldig kjipt, for det ikke en ting man kan ta tilbake. Man vil bare være ung og dum, og det får konsekvenser dessverre. Han knøtt sammen kondomen og sparte på den. Mhm.
Et one night stand med en tilfeldig fyr på ferie var en veldig fin opplevelse. Og det gjør meg glad å høre at det var en veldig fin opplevelse. Og jeg ser for meg at det kan være drømmen for veldig mange. Ikke nødvendigvis at det trenger å være den første gangen du har sex, men at det er på ferie og at du har en sånn ferieflørt. Og så får man noen følelser da, kanskje også ser man jo aldri personen igjen. Det kan melde på 90 days da. Det har jeg fått en sånn 90 days fiance. Det er noe jeg ser på, jeg tvinger kjæresten min til å være med og se på det hele tiden. Og jeg tror han innerst inne liker det veldig godt. Så ja, ja, kanskje jeg ser det der. Svett gutt som spurte hva vi skulle gjøre hvert minutt. Kanskje det var første gangen for han nå, og jeg tenker jo at det er bedre. Altså jeg skjønner jo at det kan være litt turn off med en gutt som alltid spør hva han skal gjøre, men kanskje han var veldig opptatt av da, og at du skulle være tilfredsstilt, og at han ville gjøre det beste for deg, og... Men man vil jo bare... Ikke sant? Så jeg skjønner jo at det kan være litt turn off. Har ikke hatt det enda, men en på trinnet spør noen ganger. Han er kjekk, men jeg er ikke klar, er bare 14. Og det har ingenting å si hvordan han ser ut, eller hvor digg du synes han er. Er man ikke klar, så er man ikke klar. Og jeg synes det er dritbra at du holder deg på det. Vent til du er klar, og ikke føl at han presser deg. Hvis han gjør det, si det til han. Si, jeg er ikke klar, ferdig snakka. Har ikke hatt sex, men har brukt koffert som dildo. Hvordan har du fått det til å funke? Skjedde i går! Hey, hvordan gikk det? Forrige uke hos kjæresten min, og når vi var ferdig var vinduet helt full av dog. Da har det gått hett for seg, for å si det sånn. På en vask under en fest. Husker ikke at jeg lå med fyren. På en vask? Dang! Knuste senga og ødela en gitar. Oi, helvete. You guys be crazy. Ha ha ha, på sofaen til læreren er sammen med han etter 2 år like forelsket, hvis ikke mer. Det er en litt morsom historie når man skal fortelle det. På sofaen til læreren. Hadde trekant første gangen og var jævlig full. Oi, i helse. Er det så fryktelig mye trekanter og firkanter og gangbangs og sånn? Altså, jeg kommer aldri til å tørre det der. På Tinder, han virket interessert, tok buss i 1 time, og så etter den dagen ghostet han meg. Ja, det er dessverre ganske mange på Tinder som bare er der for å finne seg et ligg, men da synes jeg at man burde være oppriktig og ærlig rundt det, og si at dette er det eneste jeg vil. Er du med eller ikke? Ferdig. Knøing, kleint, ubehagelig, tørt og jævlig. Til en person fra Jubo, Yellow. Jeg er for gammel til å vite hva det er. Angrer. Han var i byen min på hotell, og jeg møtte han der. Altså, det der er noe jeg aldri kommer til å forstå, at folk bare sånn, hei, hei, skal vi møtes av sex? Ok. Det er så unaturlig fra min side. Jeg synes det... Det hadde jeg aldri klart. Han lagde falske lyder. Det hører man ikke så veldig mye om, at gutter fake lyder. Så jævlig kleint, varte i sånn 10 sekunder og var ikke digg. Det var digg for han eller henne du hadde sex med da, i hvert fall. Man skulle jo gjerne hatt litt mer enn 10 sekunder. Var kleint, og han spurte meg om å suge han etter han hadde kømmet i kondomen. Ja, det er jo mange som sikkert tenner på det. Å suge en kuk som er full av køm. Ikke alle som er så fan av det heller. Første gangen var jeg drita full, så husker nesten ikke. Jeg vet jeg har nevnt det før, men jeg leser opp disse her nå, at folk har vært fulle, bare for å vise dere at se, alle angrer. De fleste angrer på at de hadde sex for første gang når de var full. Uff! Hadde søkt opp feil Tinder-fyr via Face. Han jeg møtte var mye styggere, alt var kleint. Nei, uff da. Hæ, men hvordan så? Jeg tenker sånn, når du møter denne fyren her, og så ser du at dette her er ikke en person som du tiltrekkes av, hvorfor fortsette? Hvorfor ikke si, oi, hei mamma, og så at du må gå, eller hvorfor lot du det skje, liksom? I et skap! Mamma kom inn, aldri pratet med han igjen, men i et skap. Hvordan i helsike skal man få det til inn i et skap? Campingvogn på en sommerfest. Trangt og ekkelt. Det tror jeg på. Det tror jeg veldig på. Campingvogn er jo ikke akkurat tidenes mest hygieniske sted å være på. Hvertfall ikke ha sex. Campingtur med familien hans. Ganske kleint da det ble snakket om morgenen etterpå. Var det han eller du da som tok det opp? Eller var det noen som hørte dere? Bare sånn, ja, god morgen, mine turtelør. Hadde dere koselig natt? Å, fy faen, jeg vet ikke hva jeg hadde gjort. Kleint og veldig anspent. Ja, det er det nok veldig mange som også kjenner seg igjen i, at første gangen er kleint, og at man er anspent fordi man som regel ikke er klar. Fordi dere har så dårlig tid. Hvorfor har dere så dårlig tid? Sex er mellom 2 personer, og man gjør det ikke for noen andre enn seg selv. Faktisk bra opplevelse, fordi jeg ventet til jeg var trygg. Ding, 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 ding. Riktig. I et telt med flere rom, hvor jeg fant ut i etterkant at det var 15 personer til i teltet. Oi, hva slags telt er dette her? I want it. Han spruta meg i håret, merket det ikke før vi satt og spiste middag med familien hans. Åh, ja! Jeg setter pris på deres sønn, kunne du sagt da. Så hadde de blitt kleine. Full ute i snøen, men overraskende bra tross omstendighetene. Åh! Var ikke det kaldt? Skoledom. Er det veldig vanlig å ha sex på skolen?
Vi begge var jomfru, så plutselig sier han, er den inne nå? Det var så pinlig, så vi bare lo av det. Men det synes jeg så koselig når begge er jomfru og begge har lyst, og så stømler man sånn og blir usikker på om man gjør det riktig, og ja, jeg synes det fint. Jeg hadde nettopp fylt 15. Dette var med min daværende kjæreste. Alt gikk fint frem til vi skulle prøve å ligge. Han trodde han var inni meg, men han lå bare og jukket mellom lårene. Der husker jeg det var flere veninner av meg som sa, på den tiden hvor min vennegjeng hadde sex for første gang, at han trodde han hadde sex med meg, men han hadde bare sex mellom lårene. Det husker jeg alle pleide å si. Var med en ekskjæreste etter å ha prøvd i typ 2 uker uten å få det til. Og det er veldig vanlig. Det er normalt at man prøver, og så kjenner man at dette her går ikke. Da prøver vi igjen senere, og det er helt greit. Jeg skjønner at man kanskje blir litt urolig fordi man vil jo ha sex. Men vil ikke kroppen, så vil ikke kroppen. Yes, folkens, men det var videoen. Dere er noen gærne skrulleduller. Jeg håper at dere likte videoen hvertfall. Husk å gi videoen en tommel opp og en like, da blir jeg kjempeglad. Vi snakkes i neste video. Det blir en løvetannbarna. Gleder meg og gruer meg til det. Snakkes. Ha det!